en kvinnes ansikt forteller meget om henne. Men også bena lar oss vite en hel del. De sier oss for eksempel om hun er ung eller gammel. De kan også fortelle oss hvor i verden hun kommer fra. Ja, gir vi oss tid og ser litt nøyere på kvinnens ben, så finner vi selvfølgelig at vi liker å se på dem. Vi finner litt av hvert å feste oss ved. Hva vi best legger merke til, beror ofte på øynene som ser. Men én ting har vi alle lagt merke til, og det er at kvinner som kommer fra ulike deler av verden, også har ulike ben. De er typebetont også hva bena angår. De, på sin side, legger sikkert også merke til at vi er annerledes. At vi representerer en bestemt type, også hva bena angår. La oss høre hva fagmannen har å si til dette. Stemmer de faktiske forhold med våre betraktninger? Ja, det er riktig det vi nettopp hørte. Undersøkelser og erfaringer viser at de forskjellige lands kvinner har ulikt behov for størrelser og fasong når det gjelder strømper. Skalastrømpen er spesielt fremstilt for norske kvinners ben, og denne modellen her vil straks illustrere hva vi mener når vi sier det. Ser vi litt nøyere på denne graderingen, så vil den riktige strømpe for norske kvinner rekke omtrent hit, mens den riktige strømpelengde for italienske kvinner ville være omtrent dit. Skalastrømpene vil alltid være riktige, fordi vi legger stor vekt på de norske normalstørrelser når vi produserer dem. De tretrådige skalastrømpene vil dessuten være uendelig meget sterkere enn en vanlig strømpe. Her skal de se. Vanligvis er strømper strikket med en enkelt tråd, men de tretrådige skalastrømpene har tre tynne tråder, der hvor andre har en tykkere. Skulle jeg likevel være uheldig å komme bort i en spiss gjenstand, ja, så vet de hvordan det kan gå. Men med de tretrådige skalastrømpene er det større sjanse for at masken kan holde. Kanskje går én tråd, slik, og kanskje to også, for den saks skyld. Men den tredje alene er nok til å holde masken på plass. Vi kan trygt regne med at den tretrådige skalastrømpen er mer enn dobbelt så sterk. Wenche Myhre og hennes mor er blant dem som det stilles krav til når det gjelder å kle seg. Ikke minst må strømpene være i orden og sitte som de skal. Men stopp, da skal de også vite at eksos fra biler er meget skadelig for nylonstrømper. Nå ja, vi lærer det nok av erfaring, før eller siden. I en dagforretning finner vi skalarepresentanten på farten. Han demonstrerer skalastrømpen for betjeningen for at de på sin side skal vite hva de snakker om når de anbefaler den. På en overbevisende måte illustrerer han hvor sterk den er. Utrolig, men sant. Jo, den er like fin og hel etter påkjenningen. Andersen bruker ofte et helt spesielt eksempel på hva skalastrømpen kan tåle. Han bruker spissen på en lommekniv. Se nå her. Jo, de ser riktig. De har sett det med egne øyne. De kan når som helst selv overbevise dem om at skalastrømpen holder hva den lover. Og Wenche Myhre er en av dem som vet hva det kreves av en moderne strømpe. Tjo, det tar på. Ikke minst bena, men legg merke til at strømpen sitter som den skal. Alle skalastrømper har formstrikket hel. Det gjør at den holder seg på plass og sitter pent og godt om legg og ankel. Og den klemmer ikke over tærne.
Velger man den billigste skalastrømpen, den til 3,95, ja, da har man råd til å være ung og vilt og uvørn. Fru Myhre velger den ekstra sterke tretrådige. Og Wenche selv syns godt hun har råd til et ekstra par. Et par krepp til fru Myhre er et fornuftig valg. Skalakrepp finnes i tynne og tykke, behagelige kvaliteter. Det er all grunn til å glede seg over at skalastrømpen er på markedet. Den er rimelig, den er pen, og den er sterk. Den er å få hos deres kjøpmann. Husk å se etter den neste gang.